er 12 år. Det vil si at du faktisk har livet i 12 høyl år. Jeg minns ikke godt for hans år. Eller ikke alt, ikke til å være baby, men annars minns nok snakk. Om 4 måneder fyller 13 år, så tar det en ordentlig tannringer. Jeg har hørt at tannringer har nok så skiftet nummer, så jeg gleder meg til å slippe å være tannringersurer. Men nesten tannringer gleder, om det, altså, jeg tenker. Men tog flyttes det, og Arne var død, så knappt jeg var i 18. Derfor jeg var mega vaksen. Jeg gleder meg til å være vaksen, du tar en kvar bil og kører alle stedene som jeg har hod til. Jeg kan nesten ha cool arbeid da. Jeg jobber for en kjente tonelager. Jeg håper at innenfor jeg tar vinnene som jeg har nå, men jeg håper jeg har noen nødder. Jeg håper at alle min familie har det godt da, men jeg håper at jeg har det godt da. Jeg håper at jeg alt får lykke glede som jeg er nå. Og at det blir videre når jeg er folkelig, det er ikke meg igjen. Jeg fyller første år, så jeg blir bare eldre og eldre og til enda som en gammel appe. Men det er først om meg enn jeg går. Så mye enn jeg bøye, så får jeg nøyde togene akkurat som jeg er bare nå. Det er selv om det blir mega cool å bli eldre, så det er minst lykke cool å bare være 12 år.